Jeg bare så sånn rett før nå at Mats Hansen har lagt ut litt kritikk om dere i dag. Hva tenker du om det? Jeg tenker at jeg ikke er den første som har gjort det, heller ikke den andre eller siste. Så det, jeg er enig med den, altså. Nei, herregud, han trenger jo litt å styre med han også. Er det ikke sånn da? Man bare venter jo på at han skal ha liksom, noen å snakke om. Denne gangen var det også, så får vi se hvem som blir neste. Har du det nær av det? Nei, absolutt ikke. Jeg skrev jo til han da. Jeg skrev tusen takk, et eller annet. Eller, jeg takket for god PR og økning i salg av bok, for han promoterte jo boken veldig bra. Skrev han bare hyggelig, så fikk han et hjerte tilbake.